Men spesielt med denne her, at den er blå. Ikke ofte. Du ser det. Det forklarer Bjørn Winther. Han er hobbyforsker og taksidermist, og har studert hoggormen siden han var 16 år. Vi møtte han for å få forklart hva man bør gjøre i møte med hoggorm. Men det er bare å snu og gå rolig tilbake igjen, den veien man kom. En hoggorm vil som regel gjemme seg, men ofte så er man ute på tur og man går litt for fort på ormen. Da vil den ikke rekke å gjemme seg, men da er det en av to ting som skjer. Enten så forsvinner den fort, eller så stoler den på kamuflasjen, så han blir da bare liggende rolig. Og det er vel da man blir bitt. Grunnen til det er at man kan være uheldig og tråkke på den fordi man ikke ser den. Så da er spørsmålet, hva gjør man om man blir bitt? Ta det med ro og komme seg til en lege. For i løpet av 20-30 minutter så bør man kanskje ha fått en reaksjon. Hvis man har fått injeksjon da. Hvis ikke så er det tørrbitt. Og det bruker ofte voksne slanger. Og gir ikke gift, den bare biter for å skremme. For å unngå at dette skjer har Winther flere tips. Det er orm overalt, egentlig. Men solfylte plasser med steinrøys er vel kanskje et sted du bør være litt forsiktig med å sette deg ned. For det er jo typiske steder hvor hoggorm liker å gjemme seg og ligge og sole seg. Man må egentlig ha med seg en kjepp. Hvis det er et område er litt usikker, så dytt litt med den kjeppen foran deg. Hoggormen har jo skjell man lager en sånn veselyd med. Det er sånn. En sånn lyd. Så da kan man fort unngå å gå for nærme, da.